Hei, jeg Lise Tollefsen Slembe og ansvarlig for filmforetaket Emancipation. Emancipation et nytt filmforetak som opprettet med det formål å rette sterkt fokus på demokratiet vi har her I landet, deriblandt folks rettigheter og frihetsfølelse, ikke minst systemet og alle svarte hull som finnes der, som det nok på tide å tette igjen. Har du en historie å dele med andre om dine opplevelser og tanker om demokratiet, ytringsfriheten og systemet vi har her I landet? Eventuelt annet du har følt som krenkende og urettferdig fra maktapparatet eller andre der ute? Så ta kontakt med meg på telefonnummer 97 13 65 15. Og så håper jeg at du støtter opp om filmforetaket Emancipation. På gjensyn.